er Aktuelt 23, programleder Birgitte Lund. Her er kveldens siste nyhetsoversikt. Vi har disse hovedoppslagene. E18 ved Hinna i Stavanger var stengt i begge kjøreretninger i halvannen time i kveld som følge av en trafikkulykke. En 65 år gammel mann ble alvorlig skadd da bilen han var passasjer i kolliderte front mot front med en lastebil. Mannens tilstand betegnes nå i kveld som alvorlig, men stabil. Føreren av bilen, en kvinne, ble lettere skadd i ulykken. Ulykken skjedde ved 18-tiden da lastebilen skar over i feil kjørefelt. Flom og stor nedbør førte i formiddag til full driftsstans på Bergensbanen.